Ja. Ja, og hvem du for en dag? Jeg heter Henrik, og jeg har med en penn her. En penn? Hva skal du gjøre med en penn? Så du skriver ned en god idé, for jeg ser ikke noen god idé her i dag. Altså, hva skal du bruke produktet til? Altså, hva skal du bruke det til? Altså, det skal brukes til å kurere kreft. Har du sluttet i jobben? Har du sluttet i jobben for å satse 100% på det produktet der? Jeg har ikke sluttet i jobben enda, det har jeg ikke. Altså, han skal kurere kreft på hobbyrommet. Og det skal du ha med til å tro? Nei, men jeg skal satse 100% på det her nå, liksom. Altså, satse 100%, men hvor fremdriftsplanen? Jeg har fremdriftsplanen på det arket her. Et ark! Et ark kan du tørke deg i revet med! Altså, det skjønner ikke du våger å komme hit uten en plan, uten en god idé, og så uten prototyp. Og så er det du driver med, det jeg har sett ideen før, det er plagiat, det er kriminelt. Ja, men denne skal jo liksom løse kreftgåten, da. Altså, løse en gåte? Hvem skal vi løse en gåte? Hvis folk løser en gåte, så går de ned i butikken og kjøper en Rubiks kube. Kom deg ut, det er en dritidé. Vi har aldri sett det mer i hele mitt liv. Ja, velkommen, og hvem er du for en, da? Erik Thorstvedt. Erik Thorstvedt, ja, hva har du å vise oss? Jeg har lagt noen sånne pastiller. Kanskje dere har vil smake? Ja. Det er klart du vil smake. Med forseiling og alt. Det er dritgod. Jeg digger produktet, Erik. Spesielt i rød jordbærsmak. De er sinnssykt gode. Og så har du en prototyp? Nei, jeg har ikke tenkt på det. Altså, du trenger ikke prototyp. Det er så intelligent, Erik, å satse på et produkt som allerede er på markedet. Altså, det minner meg faktisk litt om gump. Er det gump? Nei, det er ikke gump, det er noe jeg har kalt for ump. Ump! Det liker jeg, Erik. Du har skjønt konseptet. Og så du får en 500 000 kroner, og jeg tar med hatten for deg også. Og det er jo Simon også, tar deg hatten for Erik. Gratulerer, du er videre i Skaperen 2009. Du har vunnet i Skaperen 2009. Takk.